Jeg er i Herrens hender når dagen gryr i øst. Jeg synes jo kirka er et veldig deilig sted å være. For jeg har jo vært mye i kirka, og det er liksom en ordentlig ro og fred med å være her. 20 år gamle Miriam Haaland studerer til å bli prest ved Menighetsfakultetet i Oslo. Hun har nettopp begynt på det andre av 6 år på utdanningen, og gleder seg til en jobb som innebærer arbeid med mennesker. Jeg har veldig lyst til å jobbe med mennesker. Det visste jeg ganske tidlig. Og så etter hvert så føltes det naturlig at det var prest jeg skulle bli. Jeg hadde liksom aldri noe kall eller noe sånt, men jeg har på en måte falt i ro med at det er det jeg har lyst til å gjøre. For 2 måneder siden gjorde Norske Kirke det mulig å melde seg inn og ut elektronisk. I løpet av den tiden har over 28 000 mennesker meldt seg ut, men Miriam er ikke redd for jobbmuligheter i fremtiden. Jeg har aldri tenkt at jobbmuligheter er et problem, fordi det er på en måte ikke det jeg går for. Eller for det første så tror jeg det vil finnes mange prestejobber når jeg er ferdig utdannet, men så er det også at jeg kan ikke, selv om kirka går nedover da, så kan ikke jeg gi opp det jeg tror på, på en måte. For jeg tror jo på det og vil at andre skal høre om det. Og da kan jeg ikke tenke på jobbmuligheter. Men jeg er ganske trygg på at det kommer til å være jobbmuligheter. Nå studerer jeg litt ekstra om barn og unge. Og det er noe jeg brenner veldig for da. Jeg synes at kirka også skal være et sted for barn og unge. Og særlig ungdom da. At de skal finne sin plass i kirka. For det er en gruppe som ofte blir litt glemt og som ikke er som i kirka.